Herre Farmer, jeg får først at takke Høyne og Høynesen for at han har sett henne den fyrirspåringen. Jeg får også at takke Jens og Erna for at talen han har helst nå, som jeg kan gjøre med, jeg er full samtidig i alle tøymen vimersing som han har gjort. Og med at det som spørger rundt om det utpart er om han alltid har gjort noe eller ikke. Og det blir rett at det er två tunnlar med en fjall och en drevhus och så en tunnel till Kalbjär som stanta främst och som här var en meter som tuttning för samfället att få fram där. Och det att vi inte har penning till dessa ulövningar är bara en underförsla. Jag hade till er först och främst att börja gå och jag är pura samtidigt tog som jag får fram att at hugsa man om bæði tar möguleikana at bílaugast nógu í sundu og að við erum svo hefur það allstöðan tydning fyrir allt það vissum sem er hér að man fær þessa færlegu gjörða og om hann byrjar að við erum eða byrjar í Klagsvík eða öfna fyrir til er bæmalt undrarna til það sem er allra viktigast til þessi tunnarnir við erum gjörð. Det kan være egentlig kjellig godt at sette hålet når vi er det, til alle vet at vi er søveren er en egentlig vandermysfeiler, men til tunnlander når en fjall så samler Østen. Så jeg færger kurser at høyde av Løkman om at slippe de tankene om at færger pjøsse på vi er det. Er det noe som er bostespilt, så er det å færger og at prøve at sitte en vei som er så vandermøsig som vi har svevet. Det er så lagt en helt samtidig, det ser jeg 5 millioner av, til er til å få prosjektere en løsning, en tunnelsløsning, nå til vi har svevet. Og det er også at færre kunne være klost til oppgjøringer, at han har sommerførende som er skilt, og det burde gått til at kunne finne bæði bóði hætt alveg út og kannski ósnum begynt að gjöra fyrirreisingar til sjóa verskallana. Svo mun áhættan skal vera að lögtingi um að taka þér í størst álvara og að få að tryggja að tunnels verskallanar bæði til Víðaröis og Norðum Fjall og ósnum til Kálbjör allavega gjögnumförðar til er það auðvitað strax að gera og ég er búið að samtidig Høyne og Hansen, at vi kunne slet ikke forsvære det, at bare sige, nu er det ikke penger, nu gjør det ikke. Og en av de mest hudninga mykla, ulovan, vi har gjørst dette samfunnet til infrakjerv. Og vi hadde aldri haft det samfunnet som vi tar det, hvis ikke akkurat våre kjerv og akkurat infrakjerv var så vel utbyggt som det. Og tog er det en større følge at sette tunnlar oppe mot velferd, sette tunnlar oppe mot øvnt vigeskiften som er vil øye at utbytte akkurat samfunnsstøv samtidig som vi bytter skoler og at vi utbytter sykehus og så videre. Det er penger til det. Det er bare en spørsmål om man tår. Ja, takk.